Janne og Herren og alle dere andre. Velkommen til sesongåpning i høstsesongåpning i Nesodden Jazzklubb. Og dette en kveld jeg vet mange har gledet seg til. Og jeg forstår hvorfor, for den gruppa dere får høre nå rører hjertene til mange av oss. Det nært og tett samspill og spennende, vennlig, sofistikert og masse å glede seg til. Ta godt imot denne gruppa. På bass har vi Sigurd Hole fra Rennedalen. Og fra Nesodden, hvertfall nå for tiden, Jarle Vestestad på trommer. Det vi ganske stolt av. Og på piano, selvfølgelig Tord Gustavsen, som også har mye tilknytning her til Nesodden, vet jeg. Hjertelig velkommen. Varm applaus for dem. Thank you.
Mm-hmm.